Dere er Guds utvalgte, helliget og elsket av ham. Evig er hans miskunn. Hans troskap varer fra slekt til slekt. I started to know.
of growth for those that don't mind slowing down. Time is as fleeting as a sunset, hiding in the evening clouds. So live with me here in this moment now. Can we live right here in this moment now. They're singing songs that make me think of when we were young and didn't care. Man, those were the days. How'd we get so far from that place? All the happy promises we made and couldn't keep. Wonder why we didn't stay. I know this ain't easy, but we're both gonna make it through. You have to believe me, 'cause I believe in you. I believe in you. Så dette sterke ønsket til mamma om å bli gravid, så tror jeg hun i bønn til Gud lovte det at hvis du fikk et barn, så skulle Gud få lov til å bruke det barnet i sin tjeneste. Det ser jammen meg ut som vi har blitt bønnhørt på det. Jeg vil si en ting til, og da er du veldig ærlig. Din dagen, det er bare to dager siden vi satt med frokostbordet. Du da, Håkon, hva savner du? Så sa du veldig ærlig at nei, jeg savner egentlig ingenting. Og så sa jeg litt på tullet, men savner du ikke meg da litt, Håkon, av og til? Og så svarte du, nei. Og helt til slutt til deg, Mari. Du er nydelig bort på utsiden og utsiden. Du er sterk. Du er utholdende. Du er målbevisst, og så er du veldig dedikert i det du går inn i. Men mest av alt så er det litt viktig hjerte. Så vil jeg bare ønske dere lykke til i ekteskapet, i samlivet. Guds rike velsignelse videre i livet. Det var helt virkelig at det sto en på min alder ved min side som var veldig kjekk og veldig god, som spilte Afrika. Det synes jeg var helt utrolig. Takk for at du er for meg og for alle rundt deg. Alle som er her i dag. Og jeg gleder meg til å kunne skapte som deg. Jeg elsker. Min vakre, vakre kone må si at du ser fantastisk ut i dag. Du har et hjerte som overgår alle andre jeg har sett. Jeg elsker deg. Agape. Oh, I know a love like this doesn't come right every day. And just can't bring myself to give up right now. Not this way. 'Cause I love you and I want.